Man har hatt tendens til kanskje å velge såkalt skreddersøm, hvor man på en måte spesifiserer kjøretøy ut fra sånn som man selv ønsker det. Jeg tror nå hvis man da velger et mer standardisert modell, så vil det bli det mindre arbeid, og jeg tror det vil være også på sikt kanskje bedre også. Ja da, det er to farger, rød eller gul. For oss som leverandør så betyr en standard at vi har en base å bygge bil rundt. Vi kan begynne med noe som er standard, og så kan vi gjøre en kundetilpassing på dette. Det blir litt som at i stedet for å spesifisere en bukse, og så syr vi den fra begynnelsen av, så går vi og henter en bukse, og så kapper opp beina sånn at den passer til lengden av de. Dekorelementet som ligger i standarden er tatt fram med tanke på at det skal synes godt når du står ute på vei og jobber. Kjøretøyet skal være synlige i alle lysforhold og gi en størst mulig sikkerhet for mannskapene. Så når du skal kjøpe en brandbil, så er dette en happening, jeg skjønner det. Men likevel, se fordelene med å få dette opp et nivå, og så kan du tilpasse bilen de siste trinnene. Se helheten. Ikke tenk ditt brandvesen og din bil, at den skal være unik. Se fordel med å ha uniformerte biler, like biler, og at dette skaper faktisk en kjennelighet. Det skaper en identifikasjon på at vi er et brandvesen, og på den måten så får vi faktisk noe som vi gjerne etterspør hele tiden, men som vi ikke står samlet om. Vi får ett felles brandvesen, som er basert på 220 enheter.